Nå vi Gjør, min hjemby. Nå røyker jeg korsbånd i februar. Første korsbåndsskade for meg, og akkurat nå så trener jeg en del motorikk og bevegelighet, først og fremst for å få kneet til å fungere så godt som mulig og ikke legge til meg noen uvaner. Jeg har godt samarbeid med landslaget og gjennom Olympiatoppen og gjør det jeg kan for å komme tilbake på håndballbanen. Akkurat nå er jeg litt usikker på når det blir, men jeg skal trene så godt jeg kan og prøve å være frisk nok og god nok, ikke minst, til å forhåpentlig spille mesterskap i desember. Men jeg er nødt til å skynde meg litt langsomt, og det er ingen tvil om at Tokyo i 2020 er det store, store målet, så jeg håper og tror at jeg rekker desember, men jeg er nødt til å være litt smart, og akkurat nå er jeg veldig motivert og har kommet inn i en god hverdag her i Gjør og trener godt, så ting ser litt bedre ut.